Ja, nå står vi altså på den kinesiske mur. Krigsstortinget er i gang med nå et veldig stort prosjekt. Vi vet at det er en nordmann som går hele den kinesiske mur på langs. Han har gått i 1,5 år. Den er 8,851,8 kilometer lang. Og han har gått i 1,5 år. Han er ikke ferdig. Det vi nå skal i gang med er Kjell Ingolf Ropstad. Han skal ikke gå den kinesiske muren på langs, men han skal gå den på tvers. Og Ropstad er nå klar, og vi er klar. Gå! Ja! Og da er vi i mål!